Hei! Velkommen til lynkurset i prosentregning. Prosent det betyr del av 100. Ordet kommer fra latin. La oss si at en bedrift har 100 ansatte. Hvis halvparten av dem, altså 50 stykker, blir permitterte, hvor stor prosent av arbeidsstokken er da arbeidsledig? Ja, det skjønner vi uten å tenke oss om. 50% er arbeidsledige. For det er jo snakk om 50 av 100. Hvis vi regner ut svaret på denne brøken, derimot altså 50 delt på 100, får vi 0,5. Derfor har vi ett tall til i formelen for prosentutregning. Vi ganger med 100, slik. 50 ganger 100 delt på 100 er lik 50%. Eller vi kan også si det slik. Delen ganger 100 delt på 100 er lik prosenten. Hva så om 12 av dem mister jobben? Hvor stor prosent arbeidsløshet har vi da? Ja, enkelt 12%. Det finner vi også ut ved å sette 12 inn i formen. Men hva om bedriften har 125 ansatte og 12 av dem blir permittert? Hvor stor prosentvis arbeidsløshet har vi da? Da snakker vi jo ikke lenger om 100, for vi har jo ikke 100, men vi har 125. Skal vi regne ut prosenter av andre tall enn 100, og det skal vi, må vi bruke denne formelen her. Delen ganger 100 delt på helheten er lik prosenten. Helheten er det utvalget du regner ut prosent av, i dette tilfellet 125 ansatte. Når vi setter 12 og 125 inn i formelen, får vi 9,6% til svar. Hva så? Om vi vet at det er 4% arbeidsledige i bedriften, og vil finne ut hvor mange det er. Ja, da har vi en ukjent i ligningen vår. Men vi vet at det er 125 ansatte, og 4% uten arbeid, altså 4 hundredeler. Men hvor mange er det av 125? For å finne ut av det må vi gjøre tallet under brøkstreken, til 125, og justere tallet over brøkstreken tilsvarende. Vi tar utgangspunkt i det vi vet, altså en ledighet på 400 deler. Så deler vi 100 på 100, da får vi 1, og ganger med 125. 1 ganger 125, ja, det blir 125. Da har vi 125 under streken. Det tallet kaller vi nevneren i brøken. Så gjør vi det samme over streken. Det tallet kaller vi telleren, og da får vi svaret. 5 over streken, 125 over streken. Den med litt blikk for matte ser straks at for å få 100 til å bli 125, må vi gange med 1,25, og at det er det vi egentlig har gjort her. Svaret er uansett 5. Hvis en bedrift med 125 ansatte har 4% permitterte, betyr det at 5 av de ansatte ikke er i arbeid. Slik var denne formelen. 125 ganger 4 delt på 100 er lik 5, altså hvor mange som er ledige. Eller slik da. Helheten ganger prosenten delt på 100 er lik delen. Nå skal vi oppsummere. Hvis du kjenner delen og skal finne prosenten, så ganger du delen med 100 og deler på helheten. Hvis du kjenner prosenten og skal finne delen, så ganger du helheten med prosenttallet og deler på 100. Så enkelt er det. Lykke til med prosentregninga.